Landsmøte, ordstyrere. I dag diskuterer vi det praktiske ved tillit. Men det er også et veldig vakkert ord. Det er et ord som blir det samme begge veier, baklengs og forlengs. Det er vakkert. Det er balanse. Det er som betydningen av ordet. Tillit er toveis. Det må gå begge veier. Det norske samfunnet har i bunnen av sin virksomhet hatt tillit som en grunnleggende verdi. Det er tufta på tillit. Tillit er noe av det mest grunnleggende du kan vise et menneske. Å bli vist tillit motiverer, engasjerer og inspirerer. Tillit er grunnmuren for et forhold mellom mennesker skal vokse og gro. Slik er det mellom enkeltmennesker, og slik er det mellom grupper av mennesker, og slik er det mellom mennesker i land og i en nasjon. Mistillit har ikke den samme fine balansen som bor i tillit. Det er et gift for et forhold mellom to mennesker, det er gift for et forhold mellom grupper av mennesker, og det er gift hvis det er i forholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. For 30 år siden startet arbeidskarrieren min i universitetet. Universitetet var på den tiden en arbeidsplass der arbeidsfellesskapet var basert på tillit til at alle gjorde sine oppgaver. Tida for oss vitenskapelige ansatte var fordelt på undervisning og forskning i likt monn. Det var masse entusiasme og lite rapportering. I stedet så arbeidde vi med det vi var ansatt for. Jeg husker enda de første møtene om forsknings- og undervisningsrapportering. Det var et forhold mellom min nærmeste overordnede. Vi fordelte arbeidsoppgaver og gjorde dem, og meg. Skulle nå etterses og rapporteres. Vi skulle bli sett i korta. Noen mistenkte at vi holdt på med noe annet enn det vi skulle. Vi følte at vi har fått mistillit, og siden det blitt langt verre. Nå bruker jeg snart mer tid på rapportering enn på det jeg skulle gjøre, forskning og undervisning. Jeg rapporterer, og rapporterer på rapportene, og innimellom føler jeg at jeg rapporterer på innholdet av de rapportene jeg nettopp har rapportert på. Jeg hilser derfor det dokumentet vi nå debatterer, ansvarlighet og tillit framfor kontroll og byråkrati, veldig velkommen. At manglende tillit er vond å kjenne på, enten mangelen på tillit går den ene eller andre veien, det vet vi her i landet som har den regjeringen vi har i dag, som fører den politikken den gjør. Takk. Takk skal du ha.